Jonathan Ross er tilbake med nytt show og nye gjester. Om litt Keira Knightley blant andre, og så starter filmen om mannen som vel egentlig har vært vant til å få hvem han vil, men når han endelig faller pladask, må han da forandre seg. Se Casanova med Sienna Miller og Heath Ledger 22.10. Programmet presenteres av Geneva. God lyd har aldri sett bedre ut. Og Crazy Jackpot 60.000 på norgespill.com. Kjærlighet ved første blikk. Look at this. What do we need to do to get this place? Disse to vil hjelpe deg med å realisere drømmen. We need to find a way to spend very little but make a dramatic effect. You never know how well something's built until you try and take it apart. Wow. I think this is something the buyers are going to love. Kjøp og salg med Eiendomsbrødrene torsdag 22.30 på TV6. This is real. This is real. You can't stop me. Watch me. Welcome home. Have you definitely decided to divorce? What am I doing? You found this number? No. I find it exceptional. Try me. Do you not believe me? Våre beste dramaserier ser du søndag fra klokken 20 på TV6. Nye Ariel 3-1 kapsler har alt du behøver. Det første vaskemiddelet noensinne designet med tre separate deler som virker sammen for å vaske rent, løfte flekker og få klærne til å stråle. Alt i en eneste kapsel. Nye Ariel 3-1 kapsler. Alt du behøver. Det er ikke så mye som skal til for at drømmer går i oppfyllelse. Vi har bestemt oss for å hjelpe deg å ta en sjanse. Du får 6000 kroner i bonus. En sjanse som bringer deg nærmere drømmene dine. Hva er din drøm? Registrer deg i dag. Hos maria.com gir vi deg nå opp til 6000 kroner bonus og 150 freespins. Du er en helt, Johnny. Men det er ingen som følger med. For Anne-Britt fikk et spesialtilbud på et hotell i Paris med Expedias nye nettbrett-app. Slå den, Johnny. Få unike tilbud på hotellet verden over på Expedias nye nettbrett-app. Det blir tøff for Volden i dag. Heggedal har vunnet de 6 siste kampene. Jo, men i dag er det konfirmasjonen til Siri Heimdal. Siri Heimdal er kusina til samboeren til Heggedals toppskårer. Putte samboer Eva kommer til å kreve at han stiller opp i den konfirmasjonen. Konfirmasjon. Derfor må Heggedal stille uten den eneste spilleren som virkelig kan score mål. I tillegg er det mange på Heggedal som ikke er klart å selge loddkvota sin før sesongen. Kjøp lodd. Og derfor har ikke det råd at energidrikk under kampen. Så etter 75 minutter vil jeg gå tom for krefter, og Volden vil krige inn en 1-0-seier. Dere har glemt en ting. Det er Robsrud som dømmer. Fyre match. Flaks er ingen tilfeldighet. Unibet. Av spillere for spillere. Noen ganger må du bare tro på deg selv. Det var det samme da jeg sluttet å røyke. Det er klinisk bevist at Nicorette Fresh Mint munnspray begynner å lindre røykesuget etter kun 60 sekunder for å hjelpe deg å slutte. Og når du har nådd målet, kan du gjøre hva som helst. Nicorette app og munnspray, dine partnere når du vil slutte å røyke. Gjør noe fantastisk. He changed us all, made us stand tall. He made it happen with just a penny. And his name was Super Lenny. Not Benny, not Jenny, it was all Super Lenny. Lenny, Lenny, it was Super Lenny. We will never be slaves, but we will be conquerors. World of Warcraft, Warlords of Draenor. Boost to level 90 instantly. På Verayon.com kan du som spiller få enda bedre utbetaling gjennom vår unike gevinstgaranti. Love Vera and John. When you're in the world, world, world. If I was alone on a rooftop, I'd kick off my shoes, kick off my shoes, kick my shoes off. I'll write a few verses, and then
hvem du enn og hvor du enn befinner deg I livet. Bestill din ferie på starttur.no. Her hos spillautomater.com har vi... Ja, med vår fantastiske velkomstgave kan du få hele 12 000 kroner I bonus, 500 gratis spinn eller din egen variant. Og du, nå har vi en helt ny og enda bedre mobil- og nettbrettversjon. Kim, I have something to tell you. Your mom, someone murdered her. I know who, I know why, and they're gonna pay for it. Suspect's name, Brian Mills. Taken 3. Keira Knightley på besøk hos Jonathan Ross for å snakke om filmen om matematikeren Alan Turing, som knakk kodene til de tyske enigma-maskinene under 2. verdenskrig. I tillegg sniker hun til seg skuldermassasje fra Paul Hollywood.